Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Det ingen hemmelighet at jeg veldig fan av Michael Jackson. Jeg har blant annet sett Moonwalker I dag. Når det kommer til favoritt eller favoritter, så så har ikke jeg det fordi at jeg synes at alle sangene til Michael Jackson like bra på hver sin måte. Det faktisk noe jeg ikke har av Michael Jackson, og det den fra 1986, den der ja, nå husker jeg ikke I farta hva det heter, men hvis det en eller flere av dere, hvis det en eller flere av dere som ser denne videoen, så vi som vet det, som kommer på det, ja, så vil jeg gjerne vite det I kommentarfeltet under denne videoen. Og så det noe mer som jeg kommer på, som jeg ikke har av Michael Jackson, og det Live in Munich, og så det Live in Copenhagen, og så det the Victory Tour, ja. Ja, og så det da ja, det altså ja, det vel egentlig når det kommer til konsert, Michael Jackson-konserter, så det vel mye han jeg ikke har. Men jeg vet ikke om alt tilgjengelig på DVD, eller Blu-ray, eller begge deler. Jeg synes jo at det bør være det, men jeg har forresten, forresten ikke sett den der The Victory Tour på DVD eller Blu-ray eller Live in Munich. Ja. På platekompaniet. Ingen av de har jeg sett på platekompaniet. Så ja. Michael Jackson, ja, han jo et unikt talent. Det mener jeg også Elvis men denne videoen her handler om Michael Jackson. Hvis jeg hadde fått muligheten til å møte Michael Jackson, så jeg ville jo kanskje ha oi, Michael Jackson. Eller at jeg ville ha kanskje ikke visst hva jeg skulle ha sagt. Men det at han ja, et menneske han også. Det bare det at han skiller seg ut. Fordi han har det talent han har, og har fått suksess med det talent han har. Sånn det jo også med ja, blant annet Elvis også. Har jeg en eller flere Michael Jackson
har jeg en Michael Jackson fan eller har jeg flere Michael Jackson fans blant mine seere? Det er ikke usannsynlig, for han er jo veldig stor. Det som han har blitt anklaget for, altså det der med, altså, jeg vet ikke hva som er sant og ikke sant. Men det er forskjell på rykte og sannhet. Hvis det er sant at Michael Jackson er skyldig i det han har blitt anklaget for, eller i anklagene mot han, eller ja, det han har blitt anklaget for. For det er jo flere som har anklaget han for pedofili. Så ja, det er flere anklager, ja. Det er både en og flere anklager. Ja. Da er det, hvis det er sant, hvis han er skyldig, så er det veldig synd, for da blir jo det en del av hans ettermæle. Selv om han er jo den samme artisten, talentet, det forsvinner ikke, men da er det jo dumt hvis han har det som en del av seg, da. At han har gjort noe som ikke er bra, som er veldig alvorlig. Men det er ikke det, altså, selv om han har blitt anklaget, så er ikke det dermed sagt at det er sant. Selv om den dokumentaren, Leaving Neverland, den er veldig overbevisende. Den er det, men altså, det er ikke dermed sagt at den er sann. Selv om man kan lure på hvorfor to menn stiller opp i en dokumentar, hvis det ikke hadde vært sant. Hvis det ikke er sant, hvorfor stiller opp i en dokumentar? Men det, altså, jeg vil jo gjette at det har noe med penger å gjøre. Det er en YouTuber som kaller seg for Filmfrosk, som er Michael Jackson-fan. Han har, etter det jeg kan huske da, så har han to videoer om Leaving Neverland. Og det er noe han sier i en av de videoene, som jeg synes er et veldig godt poeng. Og det er at et overgrep skal ha skjedd, som jeg husker akkurat hva han sier. Altså, det er en YouTube-kanal som heter Filmfrosk, men det er det jo en som kaller seg for det, da. Men det er jo, ja, fordi det er en YouTube-kanal som heter det. Men det som han sier i en av de Michael Jackson-videoene om Leaving Neverland, de videoene er om Leaving Neverland. Hvis jeg ikke tar helt feil, tar jeg feil, så vil jeg gjerne bli rettet opp i kommentarfeltet under en av videoen. Uh,
vet ikke om jeg husker nøyaktig hva han sier da. Det kan godt hende. Han sier det jeg mener husker at han sier det at et overgrep skal ha skjedd I det toget. Altså inne på Michael Jackson han hadde jo et tog. Det jo ikke der nå. Antageligvis nei. Michael Jackson hadde et tog inne på den ranchen Neverland. Ja. Og I den filmfrosk videoen. Den ene av de filmfrosk videoene om Michael Jackson. Jeg vet ikke om det om Jeg vet ikke om han har ja, han har Jo, han har en video, I hvert fall en video om Leaving Neverland. Ja, men så tror jeg han har to deler, ja. Og så mener jeg det en av de delene han sier at, som han blant annet sier, at et overgrep skal ha skjedd I det toget, inne på ranchen til Michael Jackson, innenfor hans eiendom. Togstasjonen eller det skal ikke ha kommet at den anklagelsen om den overgripelsen den skal ha kommet før det ble bygd da det der toget og så det der ja, jeg husker ikke akkurat Ja, jeg vet ikke om... Det ikke alt... Altså, etter det jeg husker da, så det ikke alt det... Så det ikke alt det han... Han... Filmfrosk sier I den Michael Jackson-videoen, men at det jeg skal prøve å se om jeg husker nøyaktig hva han sier... Et overgrep skal ha skjedd på togstasjonen, men det skal ha skjedd før. Men det da, den anklagelsen har tydeligvis skjedd før det ble bygd. Eller, ja, det noe sånt han filmfrosk sier I den videoen, men jeg vet ikke, jeg tror ikke jeg har fått det korrekt akkurat det han sier. Men det noe sånt I hvert fall da. Jeg vil gjerne bli rettet opp I kommentarfeltet under denne videoen hvis det en eller flere av dere som ser denne videoen. Som husker nøyaktig hva han sier. Jeg håpet på eller jeg håpet og fortsatt håper at den ranchen til den som tilhørte Michael Jackson, at den skulle bli et Michael Jackson-museum. Men det bare at nå det en milliardær, eller multimilliardær, ja, som har kjøpt den ranchen. Ja. Som sannsynligvis ikke kommer til å gjøre ranchen om til et Michael Jackson-museum. Men ja, det lov å håpe. Det lov å leve i håpet. Michael Jackson, han jo så spesiell og så unik at... Det helt utrolig
Hvordan kan en person være så talentfull? Vel, ja, det er det da. Det er det da. Han kommer alltid til å være sånn. Det ikke noe tvil om. Det er ikke noe tvil. Michael Jackson er Michael Jackson uansett. Altså jeg ble fan av Michael Jackson etter at han hadde gått bort, og det er sikkert veldig rart. Men hadde Michael Jackson, eller altså Michael Jackson lever jo på en måte, fordi han lever videre i musikken sin. Men jeg mener, hadde Michael Jackson altså vært sånn sånn at han ikke hadde gått bort da 25. juni 2009, så hadde jeg vært fan av han for det. Det er bare det at etter at han gikk bort, altså den det var vel den 26. juni så var det en morgen som jeg skulle på jobben, ja. Og så da bodde jeg hjemme. Og så hadde jeg stått opp, og så skulle jeg skulle finne meg frokost, tror jeg det var. Så gikk jeg rett bort til kaffetrakteren. Og så sa mora mi, Michael Jackson er død. Og så snudde jeg meg, og så da så jeg Michael Jackson på TV-en. Og det var sånn det hele startet for meg, det at jeg ble fan. Og så begynte jeg etter hvert å sette meg mer inn, altså være mer opptatt av han. Og så ble jeg, ja, mer og mer fan, og så har jeg blitt skikkelig fan, ja. Hans bortgang, det, altså, jeg vet ikke da, men jeg er ganske sikker på at det høres rart ut at jeg har blitt fan av en artist etter at artisten har gått bort. Men altså, jeg er jo også fan av Elvis. Og han gikk bort lenge før jeg ble født. Men når jeg fant ut at Elvis har gått bort, så vil jeg jo ikke tenke det at jeg ikke vil lenger være fan av han. David Bowie, han, altså denne videoen her handler om Michael Jackson, men jeg liker å, ja, utvide praten. David Bowie, han oppdaget jeg før han gikk bort. Uh,
Og så fant jeg ut det i 2016 at han hadde gått bort. Ja. Men jeg hadde oppdaget han før det, ja. Så det... Så... Det er ikke sånn at, at jeg... at jeg finner ut at en artist har gått bort. Eller, altså... Det er sånn jeg kan finne ut av. Men det er ikke sånn at jeg finner ut av det, og så tenker jeg da at, at artisten har gått bort. Da, da inspirerer det meg til å bli fan. Da skal jeg... Da gjør det noe med musikken. Nei. Jeg tenker at artisten lever. Bortgangen forhindrer ikke at artisten er artisten. Nei. Michael Jackson, han kommer alltid til å være Michael Jackson, uansett. Jeg har sett det er vel to spillefilmer om Michael Jackson som jeg har sett, og det er en jeg har på DVD, og så er det en jeg ikke har på DVD. Den jeg ikke har på DVD eller Blu-ray, den har jeg sett på YouTube, ja. Den jeg har på DVD, og den heter Michael Jackson. Jeg har faktisk glemt det. Men jeg er fan, altså. Men det, og den jeg har på DVD, den heter Michael Jackson. Den heter... Den jeg har på DVD, den Michael Jackson spillefilmen som jeg har på DVD, den heter... Man in the Mirror, The Michael Jackson Story. Den jeg ikke har på DVD, men som jeg også har sett. Den heter... Jeg husker ikke hele navnet. Jeg husker noe av navnet. Michael Jackson. Så husker jeg ikke resten. Men det... Ja. Det er noen som heter internett, da. Den der som jeg har på DVD, jeg husker jeg måtte se i den i hylla for å få sagt hva han heter. Jeg kunne sikkert ha gjort det samme med samme som jeg har tenkt oss å gjøre nå, gå på nettet, men den som jeg ikke har på Blu-ray eller DVD, den har jeg jo ikke, så da blir det å søke på den på nettet. Michael Jackson. Movie. Um.
Han som spiller Michael Jackson i den filmen, altså den Michael Jackson filmen som jeg altså den Michael Jackson spillefilmen som jeg ikke har på DVD eller Blu-ray. Han som spiller Michael Jackson, han en Michael Jackson sånn impersonator som har besøkt Neverland, som har møtt Michael Jackson. Searching, ja. Jeg kom plutselig på. Jeg har ikke navnet på den filmen. Jeg har ikke navnet på filmen oppe, altså eller framme på internett. Men jeg kom plutselig på hva den filmen heter. Den andre, altså den Michael Jackson spillefilmen som jeg ikke har på verken Blu-ray eller DVD. Jeg kom plutselig på hva han heter, uten at den kom opp på skjermen. Den heter Michael Jackson Searching for Neverland. Og jeg syns at begge de Michael Jackson-filmene er bra. På hver sin måte. Og så det der med plastisk kirurgi. Altså, Michael Jackson, han hadde en hudsykdom. Eller to, tror jeg. Eller nei. Jeg bare veit at det er, hvis ikke det er én, det er to navn, da. Vitiligo og så lupus. Men det er jo kanskje Det er jo to navn, men det går kanskje i Det går kanskje Det er kanskje samme hudsykdommen. For altså Det der ryktet om at han ikke At han gjorde At han Ja, det er vel ikke, At han ikke ville være mørk At han ikke ville være mørk at han gjorde det der ryktet om at han ikke ville være mørk i huden, at han gjorde huden sin hvit fordi han ikke ville være mørk i huden. Det er jo ett rykte. Det er ett rykte. Altså, jeg veit ikke hva som er sant om det heller. Altså sånn helt 100% sikkert. Men altså Bortsett fra det at jeg veit at det er sant at han hadde en hudsykdom. Selv om det er de to navnene, det går under samme hudsykdommen. At det er en hudsykdom. Ja. Pigmentene i huden, de ble jo da De ble jo forandra på. Eller, ja. Og i og med at Michael Jackson, han var først mørkhudet, og så ble han plutselig hvithudet. Eller han er det fortsatt, da. Hvis man ser på videoer, også bilder av Michael Jackson fra den tida da han var mørkhudet, så ja. På en måte er han det fortsatt, da. Ja. Og samme med hvithudet. Ja.
Altså, det som, altså, Michael Jackson Michael Jackson uansett. Det at han holdt den babyen utafor den balkongen, eller ja, det vinduet, og den balkongen. Ja, hvorfor holdt ikke babyen utafor, eller ute av, eller utafor? Vinduet eller balkongen? For der er en balkong. Også et vindu. Ja. Det er jo å sette livet til en baby i fare. Men altså, jeg er ikke Michael Jackson. Altså, jeg er ikke Nei, det er Michael Jackson, men altså, jeg lever ikke i hans verden. Han kunne ikke engang gå i parken. Så da Det er derfor han fikk sin egen park. Ja. Eller sånn, ja, at han fikk sitt eget sted. Ja. Så det, ja. Han kunne ikke akkurat bare gå ned og vise ungen. Men altså, han var jo i offentligheten. Han gikk jo ikke Han gikk jo ikke på forsida. Han gikk jo på baksida. Og så det at Ja, han hadde jo sånn som han hadde det når det kom til Altså, fordi han Når han var i offentligheten, så måtte han gjøre det annerledes enn andre på grunn av statusen. Se, man er jo fortsatt, da, et menneske, en person. Men han måtte gjøre sånn som han gjorde det, fordi at Eller, ja. Det måtte bli sånn som det var med han når han var i offentligheten. Når Michael Jackson var i offentligheten. Fordi at når folk så han, så Ikke sant? De ville jo være i nærheten av han. Og da kan man tenke seg det at Hvis man kan det, da. Men Man kan jo i hvert fall prøve å tenke seg det. At du er inne på et kjøpesenter, og så er det mye folk der, og så er du en berømt, vanvittig berømt person. Du er en megastjerne. Og så ser folk deg, og så kommer masse folk, flokker seg rundt deg og har kontakt med deg. Ja. Det med han legen til Michael Jackson, det Altså, han burde jo tatt bedre vare på han. Det burde han gjort. Men altså Michael Jackson, han lever videre i musikken sin. Ja.
det gjør han. Så det ikke noe, altså, jeg synes det greit å si at Michael Jackson var i det landet, og i det landet, og i det landet, og i det landet, ja, og så videre, ja. Men å si at han var en unik artist, og en fantastisk artist, det synes jeg blir feil. Det min mening. Når det kommer til artisten, og når det kommer til var, ja, så han hadde hudsykdom. Det jo greit å si, men å si at han var en unik artist, og at han var en fantastisk artist, når det kommer til artisten, i, altså, å si var, akkurat som han ikke eksisterer på noen som helst måte lenger, det synes jeg feil. For selv om en artist har gått bort, eller det flere som har gått bort da, men altså, denne videoen her handler om Michael Jackson. Og så, selv om han har gått bort, så betyr ikke det at musikken hans har det. Musikken hans lever, og sånn er det. Så han var ikke en fantastisk og unik artist, og en utrolig artist. Han er, ja. Takk til deg og dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.